Mandelpoteter, cash pink og pimpernell egner seg ypperlig til potetmos. De er melende, gir en fin gyllen farge og en flott smak. Skrell og del potetene i to. Kok opp vann og legg i potetene. Pass på at vannet ikke koker etter at potetene er lagt i. De skal trekkes til de er helt møre. Sil av vannet og damp potetene tørre. Mos potetene og rør inn smør, fløte eller varm melk. Smak til med salt og pepper. Hvis du vil ha mer smak på potetmosen, kan du la litt selleri eller en persillerot få koke med sammen med potetene. Kjempegodt!